publikum her på den blå steinen. Vi har en aksjon mot snitting her i dag. Snitting er rensykkes kvinneundertrykking. Denne undertrykkingen rammer alle kvinner, uansett klasse, rase, religion eller alder, ved at den degraderer kvinner og jenter som subjekt for menn. De har kun forsøkt i regler og kontakter ved fem klubber. Noen av eierne var også umulig om saken. Rapporten er også basert på intervju med bare 30 ansikter innenfor bransjen, og stripperne er håndplukket av eierne. Det er tydelig bevis for at det forekommer prostitusjon i strippemiljøer, hvor både tidligere og nåværende strippere utdanner seg om. Forskerne velger likevel å ignorere dette. Det at strippere utvikler alkoholisme som en naturlig del av yrket, ved at de blir presset til å bruke store mengder alkohol på provisjon hver eneste gang, er noe rapporten ser på som uproblematisk. Den estiske agenten Indrik Mandre har bidratt med strippere til Green, ble også i 2012 dømt for menneskehandel i Estland. Rapporten velger å ignorere også dette. Innsider viste i fjor at strippere må levere seksuelle tjenester som lettere på private rom og betøling av skylder mot betaling, noe som juridisk tilfører prostitusjon. Rapporten ignorerer også dette. Selv om klubbens utvalgte jenter forteller forskerne at de har det helt fantastisk, har både tidligere og nåværende strippere uttalt seg om dårlige arbeids- og lønnsvilkår i strippebransjen i en årrekke. Rapporten er helt tydelig et politisk virkemiddel mot arbeidet for strippebud, og ikke noe jeg kan ta på god vis. Hallo folk på Torgallmenningen, vi har en aksjon mot stripping i dag. Vi vil gjerne si noen ord om den aksjonen. Hallo? Jeg skal snakke litt om strippeforbudet, som flere feministiske organisasjoner og andre politiske partier er veldig sterkt imot. Det er medfølgende her. Stripping er ren kvinneundertrykkelse og diskriminering. Denne undertrykkingen rammer alle kvinner, uansett klasse, rase og religion. Altså, vi har fått degradere kvinner i den form at jenter da blir objekt, en salgsvare for mann. Når porno- og prostitusjonsmafian får lov til å etablere seg til Bergen, strippevaren drivs der borte, så utgjør det altså en forandring i samfunnet vårt. Budskapet vi har da, om at kvinner skal være en salgsvare, og at kvinners kropp skal være noe som er så tilgjengelig og tak i og se på, og at det skal selges som en jævla bolle i en pose. På Island har de innført en sekskjøpslov og strippeforbud, altså som da skal prøve å hindre at kvinners kropp skal være en vare i denne formen, at vi skal kunne kjøpe den. SV og partiledere Audun Lysbakken bestilte en rapport fra Fafo. Fafo sin rapport om stripping, den kom i slutten av mai. Og der media kondolerer med at det ikke forekommer prostitusjon eller annen menneskehandel som da skulle skje på disse strippeklubbene. Rapporten sier likevel tydelig at disse kan utelukkes at det drives med prostitusjon, eller at agentene utnytter kvinner i andre land. Kvinner overalt fra Øst-Europa og i andre steder blir kjøpt, og de blir lurt inn i sekshandelen i Norge grunnet fattigdom, der de blir tvunget inn i den sekshandelen, der de blir nødt til å stå og riste på ræven foran fremmede menn som har kjøpt disse kvinnene som en salgsvare. Det er flere, altså til tross for denne Fafo-rapporten som sier at det ikke skjer noe prostitusjon, at det ikke skjer menneskehandel i strippebarene, så glemmer de andre sitt feil, vil jeg heller si, at det skjer faktisk prostitusjon. Det skjer faktisk disse syke miljøene der kvinner skal stå og
selge alkohol, de blir nødt til å drikke såpass mye alkohol, som fører til alkoholforbruk. Alkoholmisbruk. Alkoholavhengighet. Det er tydelig bevis for at det forekommer prostitusjon i strippemiljøene, og det er tydelig bevis på at kvinnene her blir undertrykket på en sånn måte som vi kan få dra. Det strippene altså utvikler alkoholavhengighet og alkoholisme som en naturlig del av yrket, der de forstår å selge knalldyr champagne og annen alkohol til disse mennene som de likevel også skal stå og selge seg til, selge sitt kropp. Altså, nestisk agent Indrik Mande har bidratt til strippene til Dreams i 2012, dømt for menneskehandel i Estland, at han altså har kjøpt kvinner så å lure de en sekshandel til en viss grad der de truer med vold. Eller andre ting da. Han har blitt dømt for menneskehandel, og rapporten til Fafo velger å ignorere dette. Innsida viste i fjor også, der det var andre uker på kamera, at strippene altså måtte levere på en måte seksuelle tjenester som lettens og beføling av kunder, altså beføling til kunder da, som betaling. Noe som juridisk tilsvarer prostitusjon. Rapporten ignorerer alt dette som jeg nettopp snakket om. Rapporten ignorerer at det forekommer denne formen for prostitusjon inn på innsiden på bakrommet på strippebaret. Selv om klubbens utvalgte jenter forteller forskerne at de har det helt fantastisk, at de har tidligere og nåværende strippene altså har uttalt seg som dårlig arbeids- og lønnsvilkår i strippebaret i årevekke. Rapporten er helt tydelig politisk virkemiddel mot arbeidet mot strippeforbud, noe som ikke kan ta for kvotet. At de skal stå her og riste brenn vårt fremmede menn, at de skal stå der og selge champagne og utvikle alkoholavhengighet. Fafo-rapporten ignorerer dette. Flere, altså for eksempel etter at Lysbakken blir hardt anklaget for at de ignorerte alt dette. At de ignorerte Fafo-rapporten. Når det er Fafo-rapporten som er ignorante, når det er Fafo-rapporten som ljuger rett opp i trynet. Jeg heter Lina fra Kvinneaktivistene, og vet du hva, jeg vil ha slutt på dette. Jeg kan også informere om at vi har et debattmøte i dag om hvordan vi skal få slutt på stripping, der blant annet representanter fra SV og Rødt kommer for å holde innlegg. Det skjer på Blindeforbundet, og det er klokken 7, og det er oppmøte på festplassen klokken 6:30. I tillegg til det har vi en demonstrasjon mot Dreams strippeklubben i kveld klokken 9:45. 9:45 på festplassen er det oppmøte. Håper dere kommer. Ta gjerne en løpeseddel av oss. Ha en fin dag. Tal sier ingenting. Simpel, tal sier ganske mye faktisk. Du har mer voldtekt her i Norge dan i Nederland. In Nederland hebben we geloofd door prostitution en alcoholisme. En daar hadden we niet... Deze is zand. Open our beach, bare house, en dan doen we voldtekt her in Norge. Ook hebben we dit blind. Rijssel, maar even hier. Open our beach, bare house, bare house, bare house. Hvorfor sier de det da? Mener du at det står og liker? Har du snakket med de?
Ja, jeg snakket. Her i Norge? Nei, det var faktisk en, det var en her i Norge for litt siden. Hun var prostituert i 7 år. Hun ble mishandlet. Ja, men hun er tvunget. Men i Nederland er det ikke tvunget. De betaler skatt, de har eget bedrifter, de er selvstandige næringsdrivende. Det er bare piss, du føler piss. Hun var også selvstandig. Du er 16 år gammel, eller 18 år gammel. Jeg er ikke 16 år gammel, jeg er heller 18 år gammel. Hva har du sett i verden? Du virker som du er 3 år gammel. Sett mye mer enn det dumme ordet ditt. Hallo? Synes det var litt kort der jeg kjøpte det?